Gjør klar for å lage skigar. Jeg ser bak, Dag. Se, det er dumt. De ligger utenfor og svømmer. Ja, men kan... Skyt da! Kan vi reise oss? Kjør forbi da! Hvis jeg trykker på F reise mot deg. Nei da. Nei, de setter seg inne nå, Du må kjøre ved siden. Kjør! Mose inne! Kommer du tilbake igjen? Vi ble skuttet til land da! Nei, jeg datter! Dere skjøt meg! Du har både ikke skjøt her! Hvorfor skjøt dere meg? Faen, kjør da! Vi sitter fast! Ser du Dag? Han får meg opp, Dere må komme til å hoppe opp i båten. Løp! Skyt da, Isman! Det er jo på land! Hvor er det, men? Faen, vi ble skuttet til helvete! Passiv, faen! Skyt meg! Det er jo en fyr da ved siden av Dag! Nei, spenn båten vår opp! Nei! Det er jo vannet i vannet vår! Herregud!